vi må være effektive, Magnussen. Så det er klassiske fotballlag. De høyeste, inn i midten bak, og så neste rekke foran. Helt og fint med hånden over byen. Dette gikk jo kjapt. Ser alle meg nå? Ja! Det er bra. Det er to triks som er viktige. Det ene er, vi bruker mye penger på tenner. Det er gøy å bruke det til nå. Og så er det øyer som er lurt å ha åpne. Ok? Alle kikker pent og ser på meg. Teller vi høflig til tre. En, to og tre. Veldig bra. Tar jeg en til. Det var en siste blinkakke. En til. Sånn da, 1, 2 og 3. Veldig flott, det var en stiv og støl gjeng. Helt topp. Neste, noen enkle øvelser for å lette opp litt. Alle sammen, der ja. Alle sammen ser kjapt til venstre. Høyre! Se opp! Se opp og pek. Veldig bra, der rekker vi hånden. Pek og se på meg. Ikke pek på meg, se, pek, rett opp hånda, se på meg. Vanskelig kan det være. Veldig fin, alle sammen. Kjapt, slå han foran i skuldra. Det er bra. Ja, det var deg, ja. Og så glemte kamera på båten.